Nei, vær så god. Det her er da min storebror Stia. Og han skal i dag være med på et lite prosjekt. Da-da! Stian, se her. Se her. Du lurer kanskje på hvorfor jeg har kjøpt fire sånne røde sløyfer. For vi skal pakke inn det huset der. Det er da huset til vår lillebror, Ruben. Han har faktisk bursdag i dag, så det er vår overraskelse til han. Så da må vi egentlig bare komme oss videre. Vi må til neste stopp. Der kommer Sondre og Alex. De er med på den hemmelige planen her. Hallo, boys! Sondre har vært så snill at han har lurt Ruben. Han måtte komme til Oslo på bursdagen sin for å lage en video her. Jeg er bare så nervøs, for det går ikke an å ta med seg PlayStation 3 til Oxen. De får lov til å låne kontoret mitt, og Ruben er sikkert litt sur på deg nå. Han er litt greit. Han likte ikke det i det hele. Ja, men det er bra. Det er bra. Sondres jobb nå er å få Ruben til å være i Oslo og si ifra når dere kommer tilbake til Oxen. Ja. Og så skal Sondre prøve å filme litt snikfilme når han får se huset. Ja, bare ha kamera rundt halsen og sånn, bam! Nice, nice. Alex, dere har sjans. Han skal selvfølgelig også være med. Yes. Han blir med til Hoxen, så jeg bare slenger seg bak i bilen. Get in. Så nå skal vi til Drammen. Lykke til! Takk for det! Snakkes! Hei. Ja, sjekk på. Masse av det også. Ta i hvert fall en rull av alt, da. Bare kjør på. Sleng oppi. Litt enklere. Er det enklere? Ja. Fritur. Så skriver vi gratulerer med dagen bare før vi henger på... Ja, ok. Ja, den er fin. Ok, ta den. Takk skal du ha. Tror du det her holder da? Tror du det holder? Okay. Det er 90 cm bredt. Hvor mange meter er det i en rull? Jeg har lest at de vanlige er i hvert fall 80 meter minimum da, men jeg tror jeg leste at de her var enda lenger. 80 meter? Jeg tror ikke jeg burde holde. Ja, vi har jo det. Jeg vil si at vi har... Pakk inn en gave. Ja, 9. Ja. Det er ganske mange kvadrat vi har da, så det... Altså, det her holder? Det er 360 kvadrat, det burde holde. Så kanskje vi bare tar tre av de da? Det var ikke mer enn 270 kvadrat på hver vei. Nei, det har du ikke. Det var bare tre veier. Ja. Ja. Ikke tro at jeg kommer til å gå i pluss på videoen her, fordi sånn, ass. Det her er da huset til Ruben. Det fordelen med det er at det er veldig platt, og det er ikke det største huset, så det er en påplass. Det blir bra det der, da. Du sier at du kommer til å få begge i portere og dyrke. Ja, det blir det. Her har vi fått nabohjelp. Tusen hjertelig takk. Ja, det kan bare slenge inn den her, så skal vi ta i bruken. Tusen takk! Da skal jeg ta den veggen her oppe på taket, mens de tre andre gutta fortsetter her nede. Med å pakke inn huset til Ruben.
Statusrapport. Nå har vi tatt store deler av nedre. Gutta holder på oppå der. Vi har tatt hele sida der. Er helt dekket nå. Her er det totalt dekket. Det blir noen litt sånn detaljer her også. Det skal vi gjøre etter hvert. Vi har heldigvis god tid fremdeles. Der mangler vi litt. Så det blir bra der, altså. Der er litt over en times arbeid. Nå har vi startet med detaljjobbing av her. Fått opp noen fine påler. Se her, vet du. Det blir vakkert. Og her driver nå, skal gutta dekke det panelet her med Happy Birthday-gravpapir. Inne her så har jeg fått backup. Her får vi hjelp med å få opp masse ballonger. Som vi da skal henge opp langs den her da. Så det her jeg tror jeg blir veldig bra. Det blir nice. Det blir veldig nice. Her er magi, altså. Så lenge jeg greier å dra den ut. Kødd, da. Nice. Ta-da! Nei! Hvis vi får på den oppå der. Ja, der, ja. Ja, det er majestetisk, er det der. Hei, fotobakken! Hei! Hva synes du om huset? Har du pasta det inn? Ja. Selvfølgelig så spurte jeg også om de kunne tegne en hest. Er det der en hest? Det der er en haj! Stinkligste hesten jeg har sett. Nei! Ja, det er hodet jo. Nå er det datt ned igjen. We have a malfunction. Ingen gave uten basseng. En pool party, selvfølgelig. Så her har vi den store gaven. Basseng. Og ingen basseng uten sånne små rubber ducks. Så det kan hende jeg har kjøpt ca. 600 av de. Men vi gidder ikke å kaste oppi der. Det vi i stedet for gjør er at vi setter inn på badet. Alle sammen. Spredt rundt overalt. Det er en dobbelt surprise. Så inne på det snasende badet her, så skal vi da fylle opp med kun rubber ducks. Nå får ikke rommet bare gavene og hele huset som er pakket inn. Nå har vi også fylt hele vannet hans, det ene vannet, med ender. Nå er Fredrik på vei til å hente Ruben. Så nå er de her om 5 minutter. Kenny Øran sliter litt på toppen her. Det er vinden som fucker oss opp. Så det er litt sånn reparasjonsarbeid der nå, siste liten. Resten er ferdig. Ballonger. Den veggen der. Vakre veggen her med sløyfer. Litt sånn bonus der. Basseng. Slengte på en liten ekstra der. Og så er det selvfølgelig gratulasjonsgreia her. Ja. Det her er party. Ja, fy faen, så deilig. Det har skjedd hos meg nå. Det er så kult! What? Hallo? Men kan hende vi har pakket inn hele huset ditt? Det var dritfett. Jeg husker det veldig fint, ja. Ja. Jeg tror jeg ble litt mind blown, altså. Altså, mangler taket, da. Det er masse igjen. Det er mer igjen! Du, vi... Så mye jeg kunne, og det er mer igjen! Er du klar? Ja, han. Det er grunn for at du har vært i Oslo i dag, Ruben. Så er det en liten bonus på badet. Det var ikke forventet. Hva synes du? Er du fornøyd? Altså, jeg synes det var veldig artig og overraskende. Men jeg er ikke så veldig fornøyd at jeg mest sannsynlig må rydde opp selv. Ja, vi tenkte på det, og så tenkte vi, det er jo egentlig... Hvor gammel blir du i morgen? 27. I dag er jeg 27. Ja, det er velkommen til 27 års livet, da. Mye med rydding da, skjønner jeg. Hvis du vil se en annen video der Ruben faktisk var med på å putte et flygel i stua vår,
Så trikk der, det var også veldig mye svette, men da slapp du unna. Ja, da var jeg litt yngre. Det var faktisk et år yngre. Så trikk der, for å sjekke ut den. Takk for at du så på, ha det! Og gratulerer med dagen. Tusen takk, kan alle sammen komme og hjelpe meg å rydde ned etterpå.